vi snart klar for takeoff. Først må vi skrape litt is. Selv om vi i midten av april, og vel så det, så det altså is på natta. Men vi har troa i dag. I dag skal vi langt ut av skjærs. For første gang i år blir det skikkelig tur ut. Vi på jakt etter Solange. Ja, det er veldig vanskelig. Det er det. Oi, helsike. Her fisk? Det ser ut som det drar. Du får selveste gamle Eirik på. Går og dunker. Det var noe utrolig. Stangtoppen beveger seg som om det fisk. Ja, det er ikke godt å meget spennende. Dette er jo fisk. Å fy flate. Nå har du fått deg et skikkelig drag. Alle min. Så kamera på, eller? Ja. Det gjør det. Det er jo helt nydelig. Ja, fy flate. Det er 20 kilos lang, det er ikke nærheten av dette. Seriøst? Ja. Å, fy flaten. Kjente du at han tok, eller? Nei, feit. Jeg tror det var så mye bunn og sånt om dønningen som løftet på. Så fastsatt. Kanskje fått det H-kjæring? Ja, det gjør det nok. Å fy, for steiket da. Men det utraset han gjorde der, det er jo ikke noe typisk lange. Nei, det var tre utraset han hadde. Ja. Det lukter jo faktisk kveite, gjør det ikke det? Ja, det er det jeg... Det synes jeg var spesielt. Ja.
Jeg klarte ikke å rikke den i den, altså. Ja. Det må... Går den igjen? Ja, det er sterkt, altså. Bare ta det rolig. Tenker du knekker den til slutt? Håper jeg ikke tenker den. Jeg har fått flatfisk før, så jeg vet ikke hvordan det er. Nei, jeg har ikke fått det før heller. Ikke den kategorien der, nei. Den måkene heier på deg i hvert fall. Ja. Takk. Det går. Den står bare liksom. Den var tom. Siger sakte opp bare. Dette er utrolig spennende. Ja, vi kjører mye fast bare. Ja. Nei, den har ikke falt av den der. Ja. Kan ikke du sende broren bort til meg da? Jeg vet ikke om du trenger å være storebroren engang, bare tvillingbroren. Det var en centimeter lenge. Noe sant? Det er lange. Hvis det der er lange, så da kan det jo fort være 30 kilo. Nei. Det er jo ikke typisk sei heller, eller lyr eller noe i den gata der. Kjempetorsk. Ja. Det er vel fremdeles en del meter igjen. Ja. Det var jo grunnen til at vi tok turen ut her, at det skulle smelle. Og der smalt det til gangs. Ja, det her er spent på. Ja. Kjekt at du tok skikkelig tak da når du først gikk på. Har jo ligget utrolig lenge uten at det har vært noe. Han hadde jo tre utvars med bremsen her som står på streik. Altså da er han ganske fast altså. Ja. Men da er det en tung fisk altså. Absolutt. Det ser jeg også. Det er så vidt rører seg oppover. Jeg tror for så vidt kveita kan virke fryktelig tung, selv om han er 20-30 kilo, liksom. Pass på at det ikke strammer så hardt at det ryker nå. Du har fått på en brosmo og en krabbetegne. Ja, det var sikkert bare satt i bunnen, jeg i bunnen altså. Ja, jeg så det. Det går jo til og med slakk for å prøve å få det løs.
Det tyder på at den sitter godt i hvert fall. Det er det eneste... Hvis ikke du ryker den, så bare ta det med ro, så skal det sikkert gå bra det her. Ja. Fått murt den trevelkroken ned i en gammel på den, så går ikke den der noe sted, vet du. Jo, den tar gjerne, som jeg har sett på film, renna fart, og så bare havfru danser seg nedover, om da går unna. Ja, jeg tror også fort at kveiten ville vært litt annerledes. Men må det være et jækla drog av en torsk da, i så fall. Jeg lurer på noe der vi ser på ekolodet, på 20 meter eller noe sånt. Ja, han tok seg godt ut på ekolodet. Ja. Ja. Det er spennende, altså. Ja, det er spennende. Han vil jo ikke oppe. Nei. Må ikke stramme opp for mye i tilfelle han har et siste drag i seg. Nei, det kan godt. Spent? Ja. Ja. Ja, du får kjørt deg nå. Skal vi estimere da? Torsk 28. Det er en lange. Nei, det er en kveite for svarte. Det er for svarte en kveite. Vent, skal jeg hente en bedre klipp? Det er en kveite. Ja, den der jeg kommer til å rive armen av. Oi, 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 mann. Der tar du en klipp hos deg en klipp. Vent. Oi, oi, oi. Oi, har du sett for et helsike? Å, fy faen! Å, helsikken for... Skal jeg ha bilder?
Drog! Jeg sa at det trebarn! Boom! Nei. Eller, det var vanskelig å si. Fy f***en slår, da! Ikke ta foten min, da! Oi, jeg har ikke vekt å ta den der. Ja, det er ikke godt å si hvor den skallen er. Å fy flaten, mann! Det er det sykeste og råeste jeg har sett! Alle min! Ja, ja. Steiket, da. Det var kveite sin, da. Har du sett, da? Hva er oddsen for det, da, ute her? Det er helt sinnssykt. Jeg har sittet sist på uka. Jeg har tid til å koke sitte her. Ja. Sist på uka, da. Jeg er glad det tok uka, da. Det kom godt med, altså. Det sykeste jeg har vært. Det der veier opp for det aller meste. Det var en fin flang etter meg. Nei, fy fader, altså. Hadde du ikke de voldsomme utrasene, da? Jeg hadde fe. Jeg trodde hver gang at det var sønningen som lurte meg. Ja. Så jeg snakket jo opp den hele veien. Og derfor ryk, da. Ja da, den her kunne jo ryke snøret ditt lett, hvis du hadde strammet opp for mye. Ja, det kunne jeg. Det måtte bare la den gå her. Ja. Synes du skjer du på hånda, eller? Se den kjeften, da. Ja, det var magisk. Halve min. Det er aldri. Nei, det var ikke på radaren min heller. Jeg har begynt å lure litt, sånn som kveitemessig, men tørte jo ikke å håpe på det. Nei, det var litt som tyda på det, men samtidig var det ikke så drag på utrasene som jeg har sett på videoene. Men tyngden var jo definitivt der til å være kveite. Ja, det var det. Ja, men da kan vel du egentlig smile resten av dagen? Ja, men da får du jo finne ut da hvordan du skal slå i kveite før vi drar til Nord-Norge. Se på det greiene da! Ja, jeg tenkte å kleppe den i tryta, men når du dro til, så tenkte jeg at vi bare får den ombord. Det var noe av det viktigste. Nei, fy flaten, det var jo nervepirrende, altså. Folk pleier vel å ha det på fanget, dra den sånn, så den ligger på en måte over magen din. Skal vi sette i gang? Så går den til varen. Nei, fy flaten altså, det der var ordentlig action. Det er gøy som jeg har gjort på kjøet. Ja, det skjønner jeg godt. Du er ganske god margin, vil jeg tro. Ja, men gratulerer. Hjertelig. Det var jammen. Du fikk lov til å filme etter det. Sinnssyk høydare. Ja. Jeg fikk filme hele seansen. Ja. Fra du satt i bunnen. Eller hva det nå var, og hele veien opp. Ja. Det blir kult da på film, ass. Jeg er kjellig en andre. Nei, jeg også. Helt annet. Det er så gøy. Ja, det er så gøy.